Hei på deg, og velkommen til denne informasjonsfilmen I IKT-MUK for uke 42. Mange av dere har vært superflinke og levert oppgaver innenfor den fristen vi satt på retteamnesti for modul 1-6 I løpet av uke 40. Og vi lærerne, vi har også vært kjempeflinke, for nå har vi gitt tilbakemeldinger på alle oppgaver som var levert innenfor fristen. I og for seg så har også alle som har levert modul 7 også innenfor fristen I som var søndag uke 41, de skal også nå ha fått tilbakemelding på sine oppgaver. Det vil si at nå det bare 3 moduler igjen av IKT-MUK. Faktisk det sånn at 25% av studentene faktisk ferdig med alle 10 modulene. Men for deg som ikke ferdig, fortvil ikke, for endelig og siste eksamensdato 15. november og leverer alle oppgavene før klokka 14.00. Denne uka så det webpublisering som står på programmet. En oppgave som kanskje ikke en av de største, men en del har fått problemer med WordPress klasseavisoppgaven. Det fordi at en del av filmene litt utdaterte. Vi klarer faktisk ikke å oppdatere alle disse filmene for hver gjennomføring av IKT-MUK, og WordPress har forandret seg litt. Men har du problemer, så vær så snill, kontakt veiledning. Sist uke hadde veiledning faktisk ganske lite å gjøre. Så hvis du trenger hjelp, så ikke sitt hjemme og irritere deg alt for lenge. Ta og kontakt veiledning til de gitte veiledningstidene. Neste uke, da det studentresponssystemer som står på tur. Det Kahoot og Mentimeter og Socrative og så videre. Og også dette med å jobbe på og hvordan stille gode multiple choice spørsmål. Da ønsker jeg deg lykke til videre, og så kommer jeg tilbake med en ny video som skal handle mye om eksamen og veien videre om 2 uker. Lykke til så lenge!